Vi skal nå gå inn på temaet om et koordinatsystem, og vi skal da finne ut hva dette er. Målet for denne videoen er at du skal kunne lese av et koordinat, du skal kunne avsette et koordinat på sin riktige plass, og så kunne forklare hva vi mener med x-aksen, altså første aksen, og y-aksen, altså andre aksen. Men vi kan starte med å stille spørsmålet, hva er et koordinatsystem? Og et koordinatsystem er akkurat det du kan se til høyre her på bildet. Et koordinatsystem er et rutenett som kan fortelle oss om posisjonen til punkter ved hjelp av to linjer. Disse linjene kalles akser og står vinkelrett, altså 90 grader, på hverandre, fordi vi kan se vannrett her og loddrett her. Den vannrette aksen, altså den som ligger her, kalles x-aksen eller første aksen. Mens den loddrette aksen, altså den som går nedover her, kalles y-aksen eller andre aksen. Plasseringen til et punkt i et koordinatsystem bestemmes av punktets koordinater. Det første koordinatet sier noe om da plasseringen langs x-aksen, og det andre da langs y-aksen. Vi kan se på et eksempel på dette. Her oppe kan vi se at vi har plassert punktet A er lik 3.3. Det første tallet representerer x-aksen og forteller hvor på x-aksen det punktet skal ligge. I dette tilfellet så er det 3-tallet som er da x-koordinatet, og vi går ut fra midten som heter origo, som er da koordinatet 0, 0. Men hvis x-koordinatet er da 3, så må vi flytte oss bort til 3 på da x-aksen. Videre så må vi se på y-koordinatet, som også i dette tilfellet er 3. Og vi må da gå fra origo opp til 3. Og da må vi finne det samme punktet der linjene da møtes. Altså, hvis koordinatet er 3, 3, 3 bortover her, og så må vi 3 oppover på y-aksen. Hvis for eksempel koordinatet er som her i B, er minus 1, minus 2, så starter vi i origo, og minus 1 er x-koordinaten, da går vi minus 1 bort hit, og minus 2 ned på y-aksen. Og dette er da slik du finner hvor du skal plassere punkter i da et koordinatsystem, og videre hvordan du skal lese det av. Husk at alltid er det x-koordinaten som kommer først, og så kommer y. For å øve på dette, kan du gå i programmet GeoGebra og avsette koordinatene 1, 2, minus 2, 1, og minus 3, minus 2. Det kan være en fin øvelse å lage et koordinatsystem i en bok, for så å bruke dette til å plassere punktene. For det skal vi øve på mye mer når vi nå videre skal jobbe med funksjoner.